Hallo, nå skal jeg lage ordentlige 15-passelodden her. Så det her en sånn ting som du kan liksom bytte på bitene, sånn her. Og så ser du at du må liksom ha et spesielt bilde. Og det her sånn det når den løst. Du har liksom masse sånn. Men jeg tenker å lage en 15-passel også, at det står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, liksom, alt det. Men så må jeg ha en sånn liten ting her nede, på en måte. Så, ja. Men jeg kan bare ta den der ned. For en vanlig 15-passel sånn her. Da har du liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og så er det en som er ledig. Og da kan vi liksom vri på dem her sånn. Ja. Så det er det jeg skal gjøre nå. Jeg skal ordne tall, så det her er ark, og så sånn her for å tape det fast, og så her er sånn, sånn jeg kan skrive tallene, og tape så jeg kan, nei, saks så jeg kan kleppe ut. Så først må vi se på denne biten, så jeg vil at den skal være sånn her. Så nå så må vi bare prøve å se her sånn cirka hvor stort den er. Ok, så sånn omtrent der, det er sagt. Så først, så kan vi bare kleppe ut. Og bare se hvor lang det er. Der, ok. Så, la oss bare kleppe ut sånn, og så der lang først. Det blir sikkert kjempeskjevt. Herregud. Ok, så. Ja, det er noen her som jeg kan bruke. Sånn som her. Jeg trenger ikke å fylle hele bitene heller. Så. Men først så kan vi klippe ut den der. Hvor stor er en bit? Okay. Trenger bare ha. Jeg skal ikke fylle hele biten, så jeg bare klipper ut. Så må jeg gjøre dem her enda litt mindre, men hvis vi ser på for eksempel den her. Hvis jeg hadde tatt den på en, så hadde den blitt litt for stor. Så da må vi gjøre den her enda litt mindre. Så da tar vi sånn cirka der og der. Sånn, og nå kan vi altså tape den på. Så ja, hvis vi da tar og skriver, la oss bruke svart. Ok, så vi har den her. Så skal vi bare skrive N på den. Så. N. Sånn. Og så tar vi den der. Og så må vi ha tape. Der. Vi skal ikke ha en lang bit, vi skal ha en ganske liten bit. Der, kanskje. Jeg tror den her blir litt for stor. Ja, så jeg må kleppe bort litt. Jeg tror jeg bare må lime på. La oss prøve å tape på i stedet. Ok, jeg må gå inn til lim. Kommer straks tilbake.
Okej, okay, här har vi lim. Så, ja, jag tänkte att vi kommer att tränga det. Ja, okej, okay, så hvis vi... Nu har vi i alla fall sån beskyttandes ting över. Så vi kan bara kläppa... Kläppa av ända lite. Okej, nu har vi en. Jag vill inte fokusera. Uansett, och så tar vi så, och så måste vi bara ta lim på den, så öppna här. Där jag har lim. Kom bli en av mina av där. Okej. Jag tror vi ska lima där den ska på så. Vi bara gör sån här. Det är sån klischat. Här har vi en. Så kan vi lima in på akkurat där. Vi ser om den här funkar då. Ja, men det funkar. Det var bra. Okej, okay. Så det var nummer en. Okej, okay, jag ska bara lägga alla de andra lapparna och så kommer jag tillbaka. Nu har jag första linjen. 1, 2, 3 och 4. Och så om 3 sekunder kommer du att se den andra linjen. Där ja, och nu ska jag ta nästa linje. Då har vi 3 linjer, men nu ska jag ta den där 3 sista. Så ja. Och här har vi slutresultatet. Så nu har vi en 15 puzzle här som du kan byta på tallar så här och så drog den till på något så som en kube. Det här är alltså en sliding puzzle, så den du bara vrider på den som, eller du bara glider på biten som heter slide, you know. Ja. Så ja. Nu rotar den till. Här har du den. Den är färdig rotat till. Jag kommer till att laga en speciell video imorgon. Som sagt. För 50 abonnenter. Eller jag ska börja laga den imorgon. Så jag hoppas att den kommer ut för nyttår. Men då får vi bara se på det. Ja. Då snackas vi i nästa video. Och ha det bra.